ikke skuffet. Jeg var veldig, veldig sint. Velkommen til Sinnsyn. Jeg heter Sondre Risom Livre, jeg er psykolog, og dette er Webpsykologens podcast. Hverdagspsykologi for fagfolk og folk flest. Det er ikke noe enkelt svar på hvorfor noen plages av selvmordstanker. Årsaksforholdet bak et selvmord er som regel svært sammensatt. Likevel går det an å si noe om tendenser i forhold til psykologi og det selvmordstruede sinnelag. I denne episoden fortsetter jeg å utforske selvmordets psykologi. Jeg er overbevist om at kunnskap om dette temaet i seg selv kan ha en positiv effekt dersom man befinner seg i en situasjon hvor man er langt nede eller kjenner noen som trenger hjelp og støtte. Midt i en krisesituasjon bør man først og fremst forholde seg til retningslinjene i artikkelen som heter «Hvordan hjelpe en person med selvmordstanker», og den artikkelen ligger som regel på forsida til webpsykologen.no hvis du plutselig får bruk for en slags manual på hvordan hjelpe personer som sliter med selvmordstanker. Og jeg er ganske sikker på at vi stiller sterkere i en vanskelig situasjon dersom vi har mer kunnskap i bakhånd. Mange studier viser en sammenheng mellom aggresjon og selvmordsfare. De som er varmblodige og lett affekterte har en høyere risiko i forhold til selvmord. Dette henger sammen med det impulsive selvmordet som jeg skal beskrive senere i dagens episode. Samtidig finner vi en annen psykologisk makeup hvor såkalt innadvendt aggresjon representerer en risiko for selvmord. Evnen til å uttrykke sine følelser på en måte som ikke er til skade for oss selv eller andre, er på sett og vis et av livets viktigste kunststykker. Noen reagerer raskt med sinne ved minste motstand, mens noen sier aldri fra i møte med situasjoner som plager dem. Noen er rett og slett usikre og redde i møte med kraftige følelser, unngår konflikt, trekker seg unna og holder aggressive følelser på god avstand. Dette kan i verste fall føre til kraftige psykiske spenninger som kulminerer i et slags raseriutbrudd vendt innover. Og noe av det mest aggressive man kan gjøre mot seg selv er kanskje suicid. Innadvendt aggresjon er noe jeg kommer tilbake til i andre segment av denne episoden. Før dette skal jeg snakke om det impulsive selvmordet, og i den forbindelse spiller jeg av et foredrag fra 2010. Dette er et foredrag foran et publikum, og da er det alltid fare for at jeg sier noe dumt eller ubetenksomt. Jeg ber om forståelse og forlatelse for dette på forhånd. Så jeg tror nok her at det er forskjellige typer aggresjon som kan føre til selvmord. Du har den impulsive, den varmblodige, hvor følelsene bare antennes, og man kan handle uten å tenke seg om. Men så har du også den personen hvor all aggresjon går innover. Og da har du den faktoren med den innadvendte personen som har et økt risiko for selvmord. Så det er en litt annen form for hvor aggresjon også blir dødelig eller fører til selvmordsforsøk. Da har jeg av og til snakket om en fyr som heter Petter, og han forsøkte å ta livet sitt. Og han var den innadvendte typen. Han var deprimert, og han hadde lite tro på seg selv. Og hver gang noen skuffet han, eller oppførte seg lumpent mot han, eller på en eller annen måte kue han, så ble han ikke sint. Han sto ikke opp for seg selv og sa «Flytt deg, her kommer jeg». Han ble lei seg og tenkte at det er min skyld og at jeg er en dårlig person. Så hver gang han møtte kritiske mennesker eller motstand i livet sitt, så ble han ikke sint på denne motstanden. Han brukte ikke sinne som en drivkraft til å forsere hinder eller komme seg videre eller stå opp for seg selv og markere seg. Hadde ikke den evnen, for all aggresjon var også han vendt innover. Så når han ble sint, så ble han ikke åpenbart sint, han ble deprimert. Han var selvhenførende sint, han ble sint på seg selv, han ble deprimert. Og det er på en måte, det er det veldig mange som sliter med, og det handler om mangel på selvhevdelse, og det handler om hvordan vi bruker og tåler følelser, og hvordan vi tåler sinnet vårt spesielt. Da. Så den innadvendte aggresjonen, altså da forbundet med selvmord, og det som
Det som var med Petter, som vi har snakket om før, det var at Petter hadde en... Dette startet veldig tidlig hos Petter, altså hvis vi skulle finne ut av hvor, når begynte Petter å være redd for sitt eget sinne. Og det begynte i veldig, veldig tidlig alder. Han hadde en pappa som jobbet i Nordsjøen, og som liten så var han opptatt av å bli sett av pappaen sin, sånn som alle barn er. De vil bli sett og hørt, og de vil få skryt, og de vil leke, få ha oppmerksomhet. Det er jo gjennom foreldrens oppmerksomhet, og det barn dannes, forstår hvem de er og utvikler seg. Ikke bare foreldrene, men alle sin oppmerksomhet. Pappaen til Petter var litt sånn som pappaen til Albert Aaberg. Når han var hjemme, så satt han bak avisa. Kanskje han røyka pipe, det vet jeg ikke. Den andre uka så var han i Nordsjøen, så da traff de ikke hverandre. Så Petter hadde hele tiden en sånn intenst ønske om å bli sett av pappa, banka på avisa, men pappa bare gjemte seg bak der et eller annet sted. Det førte til at Petter ble forbanna på faren sin. Han ble rasende. Du ser meg ikke, du bryr deg ikke. Og barn og følelser, det er ikke så lett å være helt avklart med de følelsene man har. Så det Petter følte var etter hvert en stor skyldfølelse for å være så sint på faren sin. Samtidig så følte han at dette raseriet var så sterkt at det kunne kanskje stå i fare for å ta livet av faren hans. Det var nesten sånn at han følte at hans eget raseri var dødelig og rettet mot faren. Og da ble han redd. Han ble livredd for sitt eget sinne. Og så tenkte han, jeg er en ond person. Hvordan kan jeg, som er så glad i pappa, være så sint på pappa? Så vender han denne aggresjonen innover og slår seg selv ihjel med den i stedet. Han tenker at det er ikke rart at pappa ikke gidder å være sammen med meg, jeg som er en så stygg og ond person som kan være så rasende. Så barn blir, altså, kraftige følelser kan være skremmende for barn, og kan være redd for at jeg har impulser til å drepe faren min, noe som da allerede der la et lokk på sinne. Sinne er livsfarlig, det må jeg ha vekk, og han vender det innover, i stedet for å ta det utover. Og dette blir et mønster i måten Petter kommer til å tolke sin indre verden på. Han legger lokk på sinne, og hver gang han møter situasjoner hvor det ville være naturlig å bli sint, så blir han i stedet deprimert. Så sinne får aldri noe egentlig utløp. Det kommer aldri til uttrykk på en adekvat måte. Det er noe som bor inni han og blir til psykiske spenninger og negative tankemønster og selvdevaluerende og depressive tankemønster. Og til slutt, når han blir på en måte oversett som han blir, han hevder ikke seg selv, han står ikke opp for seg selv, han blir sviktet, han føler seg skuffet, dette er et mønster i livet hans. Til slutt så blir han så... blir disse spenningene så sterke at han prøver å ta sitt eget liv. Og det er, han har aldri av andre så oppfattet seg som den roligste og snilleste personen i verden. Han er ingen som ser noe aggressive trekk hos han. Det er fordi at denne aggresjonen er undertrykt, den er sånn indre psykiske spenninger, men til slutt så kulminerer den, og da blir den ikke utagering, den blir inagering på en måte. Noe av det mest aggressive man kan gjøre er kanskje ta sitt eget liv. Det er en veldig aggressiv handling rettet mot seg selv. Mens utgangspunktet da, eller lidelsen hans, er at han ikke får uttrykt disse følelsene i passe doser når de oppstår, men biter de i seg hele veien. Så der er den innadvendte formen for, eller den innadvendte og det aggressive i forhold til selvmordet. Det var det jeg ville si om det impulsive selvmordet, eller selvmordet som da er knyttet til vår forvaltning av aggresjon, enten vi er veldig aggressivt utagerende eller aggressivt undertrykkende, sånn at vi blir aggressive innover. Nå skal jeg snakke litt mer generelt om hvordan undertrykte følelser kan bli til angst, panikkangst og ja, i verste fall selvmordstanker. Noen former for angst er primært et resultat av lite toleranse og uttrykksmuligheter for sterke følelser. Følelser vi ikke makter å ta innover oss, blir våre fiender, og det kan ende med voldsom panikkangst. Det som i tidligere psykiatrisk litteratur ble kalt angstnevrose, har visse karakteristiske trekk. De kjennetegnes ved sterke angstsymptomer som kommer plutselig og oppleves fremmed i forhold til personens karakter. Denne typen angst rammer imidlertid først og fremst aggresjonshemmede mennesker. Sterke følelser oppleves som sosialt uakseptable og undertrykkes, og angstprovoserende konflikter unngås. På folkemunne vil man gjerne omtale dette som konfliktskyhet. Resultatet kan være plutselige og smertefulle angstanfall som kan vare i flere timer.
Denne angsten er sjelden knyttet til en bestemt situasjon eller hendelse. Hvis personen relaterer ubehaget til en bestemt situasjon, for å sette det psykiske ubehaget inn i en mer forståelig ramme, er den påståtte utløsende hendelsen som regel av symbolsk karakter. Angstnevrosen er primært et resultat av lite toleranse og uttrykksmuligheter for sterke følelser. Når disse følelsene forestilles og unngås, blir de altså liggende som en slags psykisk trussel forvist til utkanten av vårt psykiske landskap. Følelser av mer aggressiv karakter blir liggende og true i skyggen av vår bevisste oppmerksomhet. Små episoder kan skape bevegelse i disse følelsene, og personen blir dypest sett livredd for sitt eget uerkjente sinne. Det er som et indre spøkelse man ikke har kontroll på, rett og slett fordi man avviser følelsen. Angsten skyldes derfor ikke en reell frykt for en ytre fare, men kommer som en reaksjon på frykt for undertrykte og skremmende krefter i oss selv. Åpenhet rundt følelser og muligheten for å uttrykke seg er derfor helt avgjørende for å unngå angstnevrosen. Det finnes altså en ganske klar psykodynamisk forklaring på det som i tidligere tider ble kalt angstnevrose. I tilfeller av angstnevrose så foreligger det en indre oppdeling eller avspaltning av sinne. Det betyr at sinne ikke kommer åpent til uttrykk ved krenkelser eller motgang. Man stenger det rett og slett inne, og på den måten blir man sin egen verste fiende. Imidlertid hender det at det undertrykte sinnet kommer plutselig til uttrykk i kraftige følelsesutbrudd. Slike sinneutbrudd virker ofte urimelige og overdrevne. Overfølsomhet for kritikk er et annet symptom i forbindelse med denne typen angst. Man føler seg lett kritisert, og man tåler det dårlig. I møte med kritikk klarer man heller ikke å uttrykke sin misnøye på en adekvat måte. Kritikk fører derfor til enda mer indre ubalanse, og resultatet er ofte at disse personlighetene anstrenger seg mye for å unngå kritikk overhodet. Et siste kjennetegn på angst forbundet med aggresjonshemmede personligheter er følsomhet for sterke inntrykk. De kan føle et rent fysisk ubehag ved å lytte til, lese om eller se TV-programmer som viser kraftige scener som død, tortur, vold osv. Det er selvfølgelig ikke uvanlig å føle ubehag ved grufullheter av den typen, men hos de aggresjonshemmede personlighetene er ubehaget atskillig sterkere. Det kommer gjerne til uttrykk som panikk eller illebefinnende. For å holde sine egne aggressive impulser nede, må personen på sett og vis unngå ytre stimuli som minner om eller ansporer til aggressive komponenter ved livet. Personen har en fornemmelse for sin fortrengte aggresjon, og frykten eller angsten er at denne aggresjonen skal komme til overflaten. De er derfor redde for å bli gale eller forrykte, og når de ser eller opplever voldeligheter og utageringer rundt seg, aktiverer det tilsvarende følelser i dem selv. Så det betyr rett og slett at man har et innestengt sinne som man driver og holder i sjakk på et ubevisst nivå i kraft av en del psykiske forsvarsmekanismer, men når man da er vitne til aggresjon rundt seg, eller vold, død og destruktive krefter i miljøet rundt seg, enten det er på TV eller noe vi ser på gata osv., så blir vi overveldet av disse situasjonene fordi det nettopp aktiverer de samme følelsene i oss selv. Så det er ikke nødvendigvis den ytre faren eller den ytre trusselen vi er redd for, men vi er mer redd for de samme kreftene som bor i oss selv, men da i utkanten av vårt psykiske landskap. Det er altså en ganske vanlig forståelse av angst å se på dette symptomet som et resultat av fortrengte følelser. Følelser vi ikke våger å ta inn over oss, blir våre fiender. Så lenge vi unngår dem, har vi i prinsippet ikke kontroll over dem. De kan overrumple oss og truer hele tiden med å frarøve oss sans og samling. Derfor kan man si at psykisk sunnhet handler om evnen til å våge, tåle, forstå og uttrykke sine følelser, også de av aggressiv natur. For å klare dette må man akseptere sine følelser fullt ut, og vite at selv om man har følelser, betyr det ikke at man trenger å handle på dem. Man må oppleve at følelser er noe som kommer og går, og aksept av eget følelsesliv gir oss kontroll. Frykt og fortrengning i forhold til egne følelser gir opplevelsen av at vårt følelsesliv er ustabilt og hjemsøkt av krefter som er livsfarlige. Og faktum er at de følelsene vi ikke våger å ta inn over oss, akseptere og anerkjenne, kan bli livsfarlige og ende med en eller annen form for aggressiv utagering.
Noen vender til sist sitt sinne innover, og resultatet kan i verste fall manifesteres som selvmordstanker. Noe av det mest aggressive man kan gjøre mot seg selv, er kanskje å ta sitt eget liv. Dette er også den beskjeden vi blant annet finner hos Jordan Peterson, som refererer til Carl Gustav Jung, som sier at mennesker ikke er opplyste fordi de ikke våger å gå inn i sine mørkeste avkroker og anerkjenne sine destruktive følelser. Så i stedet for å anerkjenne at vi kunne vært en fangevokter i Auschwitz, så fornekter vi denne siden ved oss selv, og ved å fornekte den, så har den siden i prinsippet kontroll over oss og kan plutselig oppstå uten at vi er klar over det. I det vi anerkjenner at vi altså har destruktive tanker og følelser, det som Freud av og til kalte for dødsdriften, ved å anerkjenne det og eie disse følelsene, så har vi kontroll på dem, og vi trenger ikke da å utagere de. Så dette er en sånn veldig vanlig psykodynamisk forklaring på hvordan vi best bør forholde oss til vårt eget følelsesliv, og det betyr også at vi i mest mulig grad trenger et modent forsvar, og et modent forsvar handler nettopp om at vi våger og tåler og forstår våre egne følelser. Så det å ha fokus på det, kjenne etter og gi følelsene et navn og sette følelsene inn i en adekvat kontekst, det er en viktig del av selvutvikling og en viktig del av psykoterapi. Dr. Ryder, I'd like to know something. Why is it that Chuck here thinks he could smoke? Because I do whatever I want, when I want. You little Spanish fruit topping. Honey, at least I didn't make my aunt pregnant. What are you laughing at, Dave? Just laughing. I don't know. I'm not laughing at you. Were you laughing with me? Because I'm not laughing. Am I out of line, Dr. Rydell, or is this guy pushing me? Well, how do you feel, Chuck? I went from happy to angry. Skip said, now I feel like kicking his ass. Det bør jo sies at aggresjon overhodet ikke er noen enkel følelse. Det er en litt sosialt uakseptabel følelse. Det er ikke spesielt attraktivt i sosiale lag å uttrykke aggresjon. Det er vel et tegn på mangel på selvkontroll, og det er det jo også. Det er manglende selvkontroll når vi ikke klarer å håndtere aggresjonen vår på en god måte. Så man kan også forestille seg at det å finne et uttrykk for aggresjon som egentlig handler om å sette grenser for seg selv. Aggresjon er jo noe som oppstår hvis noen trår over våre grenser, eller en følelse som oppstår i møte med motstand. Og det å bruke den følelsen på en konstruktiv måte vil være å bruke den som en slags drivkraft, eller sette gode grenser for seg selv. Så det handler vel egentlig om å være selvhevdende på en sunn måte som ikke verken skader oss selv eller omgivelsene våre. Så hvis man sliter med en sånn type innadvendt aggresjon, hvor man er ekstremt konfliktsky kanskje, og unngår enhver konflikt, så vil man jo hele tiden leve i en verden som kan komme til å trå over grensene våre, og vi våger ikke å si fra, noe som skaper både angst og depresjon. Og i verste fall så blir det sinne man da føler, men ikke uttrykker, vendt innover mot oss selv, og kan kulminere i selvmordstanker. Så hvis du går rundt med selvmordstanker og mistenker at de er av denne typen, så kan jo det å klare å finne et mer adekvat uttrykk for selvhevdelse, eller et uttrykk for sinte følelser, for eksempel gjennom å male, eller uttrykke seg kanskje i musikk, eller på andre måter, eller rett og slett bare jobbe aktivt med å ikke la seg kue i en del sammenhenger hvor du kanskje opplever at du blir tråkket på, men sette mer tydelige grenser for deg selv, det kan være veldig selvmordsforebyggende. Så det vil jeg ønske at hvis du hører på og tenker at du har en type innadvendt aggresjon, så bør målet ditt nå ikke være å bruke den aggresjonen på deg selv på en destruktiv måte, men bruke den aggresjonen på en konstruktiv måte ved å sette gode grenser for deg selv. Det var det jeg hadde for denne gang.
Håper du henger med, håper du rater podkasten i iTunes. Håper også at du anbefaler den til venner og bekjente hvis du liker innholdet. Og hvis du liker innholdet, så kan du støtte podkasten ved å kjøpe bøkene mine fra webpsykologen.no. Ja, ikke mer å si denne gang. Håper du henger med i neste episode. På gjenhør! Me off.